Der har vi den. Ja, her. Der har vi den. Det er Rune Fardal og med Marius Eikerås. Grunnen til at vi kom på her er jo at vi har vært i møte med advokat Dreggebø. Einar Dreggebø. Einar Dreggebø. Han jobber på oppdrag fra Øygarden kommune. Og det har sitt utgangspunkt at han ønsket en samtale med meg, denne advokaten. Fordi jeg sendte en mail til Øygarden kommune 11. mars i år. Og der spør jeg, vil på ny gjøre kommunen oppmerksom på kommuneadvokaten som ble avslørt i å ha anonyme blogger der folk ble hetset. Han har i ettertid opprettet nye blogger. Her er en, og så argumentasjon.wordpress.com. Det er godt kjent på sosiale medier at det er Dag Heine Bjørndal som står bak bloggen. Temaene avslører også det. Siden han henger ut meg og andre, vil jeg gjerne vite om dette er noe kommunen kan akseptere, eller om det er på tide å få inn advokater som har litt bedre moralsk kompass. Forventer snarlig tilbakemelding, og dette vil bli tema i kommunevalget fremover. Og så fikk jeg da plutselig melding fra denne advokaten, og vil gjerne ha en samtale angående den mailen. Og så tok jeg med Marius. Jeg tror ikke han helt likte at du kom. Nei, han ble veldig forfjamsa og likte ikke det. Det var helt tydelig. Anyway, så forklarte jeg at det som står på den bloggen er det samme som Bjørndal ble avslørt med for noen år siden på en annen blogg. Det var vel Havhild? Havhild, ja. Da gikk han jo under jurist, da tok han jo stjal identitetstyveri også, ved å stjele Hellevangen-navnet. Det ja. Ut som han var jurist Hellevangen, som da... Ja, et falsk navn. Disse, det er jo i seg selv veldig alvorlig. Da. Ja. Men, og da, den gangen så sto han fram i Bergens Tidende, og var jo så betutta og redd og greier og greier for disse her forferdelige barnevernskritikerne som hadde trakassert ham, og påstod at han sto bak den bloggen den gang. Og han la jo ut en svær artikkel i Bergens Tidende som skrev om han, hvor han satt ved peisen og hadde hunden ved siden av seg. Han var jo så betutta. Det var synd på han. Og så tok jeg en kontakt, ringte jeg ut til kommunen og sa ja, hallo, jeg sitter på et par IP-adresser. Og det viser at den ene er av hans privatbolig, og den andre er kommunehuset på rådhuset på Straume i Øygarden. Dagen etterpå så sto han på første side av Bergens Tidende. Unnskyld, det var meg som hadde den bloggen, ja. Angret på bloggen. Han angret på bloggen. Han ble tatt med buksa nede, men det viser seg jo da at ja. Han tydeligvis fortsetter da. Ja. Så nå er det da nøyaktig samme innhold. Han snakker om deg, han snakker om meg, eller skriver om oss, og Eli Gregusson. Og så er det én sak til, en lokal grensetvist i Øygarden. Bjelland-saken. Og det var nok ikke så smart av han å legge ut den, for han var jo advokat i den, og skriver jo negativt på samme måte om Bjelland. Men dette informerte vi jo da denne advokaten om i dag. Og så informerte vi om at jeg sitter på noen IP-adresser. Én. Han lurte jo fælt på hva de var, da. Og da sa jeg at ja, jeg venter på et svar på denne mailen. Så får dere gamble på om vi sitter på IP-adressen igjen, eller ikke gjør det. Uansett så vil han da ta med seg dette tilbake til kommunen, gi dem et svar. Pluss en regning, antar jeg. Ja, det blir nok ikke billig, men de tjener godt disse advokatene som ja. Fakturerer kommunene. Det, ja. Men det er klart at det er jo... Det firmaet vi var i nå er jo en av de største i Bergen på å levere barnevernstjenester til kommunene, altså ja. Representere kommunene, og det gjør jo også, ja. Det gjør jo også kommunene, altså Øygarden kommune. Så det betyr jo at disse på mange måter, de henger sammen. Ja. Så hvor objektivt det er vanskelig å si, men da får vi håpe at dette firmaet som da har fått i oppdrag av Øygarden kommune å granske dette videre, at de gjør jobben. Men det er i hvert fall ingen tvil om at dette er små forhold i Bergen. Ja. Og
Det er mye penger i barnevernstjenesten, sånn at disse har jo en beskyttende hånd over hverandre. Det tror jeg ikke man skal være i tvil om. Ja. Så da får vi se. Da rapporterer han tilbake til kommunaldirektøren i Øygarden, som hadde gitt han oppdraget. Vi får se hvis det nå blir bekreftet at han på ny da driver med det han gjorde for en del år siden og ble tatt med buksa nede, så må man jo sterkt vurdere når nok er nok, og eventuelt fremme et søksmål mot Dag Heine Bjørndal også, det er klart. Det ligger jo i kortet. For det er jo merkelig, altså, når du sitter og jobber, for han har jo jobbet ganske mye med disse innleggene, han har hentet ut dommer, han har gått inn i lovverket, han har skrevet, og det er mange. Han har jo en, det må jo være en motivasjon, hva er det som driver sånne, altså en advokat den gang og nå driver. Jeg tror mye av hatet hans mot deg og meg, for å si det sånn, det ligger jo i det at vi kjemper på den andre siden av barnevernet, at det er noe han ikke takler. Så jeg tror jo dette er jo selvsagt, han representerer kommunen og mener jo at det norske systemet er perfekt, og de som da mener det motsatte blir ofte lagt for hat. Og særlig de som eksponerer menneskerettsbrudd, det vet jo både du og jeg, det har sin pris, og han føler jo at han er uangripelig i den forstand at han jobber på den mektige siden. Det er nok mye der det ligger, tror jeg. Men man skal aldri være trygg i hvert fall. Nei da, og det er klart, når jeg sendte den mailen, så er det ikke bare fordi han omtaler Bjelland-saken, som er ganske spesielt for en sånn drittblogg som det han har. Det er jo det at den også linker han direkte til det, for det var han som var advokat der. Og så sist så var det akkurat samme setting med denne bloggen han hadde den gang. Hvis dere søker Bjørndal og i Bergens Tidende, så vil dere finne omtalene av de. Så nå venter vi da på svar fra kommunen. Hva har de tenkt å gjøre? Spennende blir det. Spennende blir det, ja. Men vi er klare, vi. Det er vi. Og jeg kan jo si, vi har noen numre på lur. Så det blir spennende å se hva kommunen velger. Så det skal vi jo avslutningsvis bare tenke på. Det var jo hvor skattebetalernes penger går. For når kommunen da rekvirerer eller engasjerer disse advokatselskapene, så er det jo det dyreste i Bergen. Ja. Vi så jo nettopp en advokat i Bergen som tjente over 20 millioner i året, og som da er alle ting styrleder, denne fyrlykta som var... Som selger tjenester inn til barnevernet. Og her også det samme, altså advokatselskaper som fakturerer kommunene tusenvis, kanskje opp mot 6-7000 kroner timen. Ja. Og det er altså da skattebetalerne som til syvende og sist betaler. De har jo en egeninteresse av å gå i retten. Og det motsatte av å løse en sak, det er å gå i retten. De klarer å holde barna vekk fra de biologiske familiene, og større blir jo pengesekken til disse store advokatselskapene. Ja. Så enkelt er det. Det er en del av sugerørene i dette svære kassa til barnevernet. Menneskehandel, ja. Ja, da får vi se. Vi gjør det. Jeg sa til han at jeg venter på et svar fra kommunen. Ok, folkens. Ha det bra. Ha en fortsatt fin dag.